sentralstyret har i dag enstemmig valgt å konstituere Sylvi Listhaug som ny første nestleder i Fremskrittspartiet. Det er jo, som dere er klar over, en konstituering, fordi det er vårt landsmøte som formelt velger sentralstyre og partiledelse. Landsmøtet har ikke vi før i mai. Jeg mener at det har vært en riktig vurdering av sentralstyret å gjøre den konstitueringen i dag. Fordi det gir bredde i partiledelsen og muligheten for oss til å jobbe i det, den oppkjøringen som vi nå har til det kommende kommunevalget. Så jeg er også veldig glad for at sentralstyret enstemmig har bedt Ketil om å fortsette som andre nestleder. Vi lever i en digital verden som gjør at Ketil kan gjøre mye arbeid som nestleder også, selv om han nå veldig kort og midlertidig skal være hjemmeværende pappa i USA. Det gjør at han kan blogge mye, delta aktivt i nettdebatter og på andre arenaer, og i tillegg fortsette å jobbe sammen med Sylvi og meg og resten av sentralstyret på strategiarbeid og andre ting som blir viktig for oss i oppkjøringen til kommunevalget. Så jeg er veldig fornøyd med de enstemmige beslutningene som vi har tatt i dag. Det betyr at vi nå kan konsentrere oss om å ha fullt fokus på det kommende kommunevalget, som for vår del kommer til å handle veldig mye om. Holde lokale avgifter nede, satse på å ha god omsorg for både små barn og eldre som trenger pleie og omsorg. Jeg er sikker på at Sylvi kommer til å si litt mer om, og da gir jeg ordet til deg, Sylvi. Tusen hjertelig takk for det, og det er veldig ydmyk og glad for at jeg har fått oppgaver nå med å være med i ledelsen av partiet fram mot neste års valgkamp. Det blir en viktig valgkamp der vi skal velge mange nye og gamle FRP-ere inn i kommunestyret og fylkesting rundt omkring i landet. Jeg skal gjøre det jeg kan for å være med og planlegge valgkampen. Jeg skal gjøre det jeg kan for å reise rundt, stable lister på beina, prøve å engasjere medlemmerne våre rundt omkring i Norge. Og dette her er en konstituering, det vil si at det er et landsmøte som skal velge sin partiledelse i mai. Jeg kommer til å bruke masse tid på å snakke om politikk når jeg er rundt. Selvfølgelig helse, eldreomsorg og innvandring og integrering som er viktige tema. Men jeg mener også det er viktig å løfte opp oppvekstvilkårene til barna våre. Jeg har tre barn selv, både i barnehagealder og skolealder. Det å sikre trygge rammer for oppveksten deres, det er noe alle foreldre i Norge er opptatt av, og som vi skal snakke mer om i tiden som kommer. Eiendomsskatten, som vi ser innføres i stadig flere kommuner, som er med på å ta vekk økonomisk handlerom for norske familier, det er noe som vi må få vekk, redusere. Det vet jeg også at våre lokalpolitikere er opptatt av at vi skal løfte fram som en veldig viktig sak til neste høst. Så jeg blir ikke arbeidsledig, og jeg gleder meg virkelig til å samarbeide med Ketil i USA. Jeg er jo litt misunnelig på han da. Liker meg godt der, men han kjente det gjør en kjempejobb. Og selvfølgelig sammen med Siv. Vi har jo samarbeidet veldig mange år i sentralstyret. Samarbeidet godt, og det skal vi fortsette med også nå. Ketil! Jo, takk for det.